melding om send. Er vi klar igjen til å gjøre nye bravader? Trom for store slem. En gullmarehist, en kassaskapist. Det går med litt list. Ja, det så vi sist. Men vi må ha planer. Det vet vi fra før. Sånn at ingen aner hva pokker vi gjør. Vi slår til igjen. Vi er tidens menn som har mot i brøst og vett i panna. Ja, som en der skal det bli spill. Jo, hei, for Benny og Kjell. Å nei, hver vidige kveld. Å nei, vi får en aktell. Ja, så har hun tatt fra oss nok en gang vår tappre boss. Vi kan bare sørge over Egon Olsen der han sitter nå. Der han sitter helt alene nettopp nå. En gang skal vi nok gi noen der et sjokk. Når vi drar til Mallorca full av gull i samla flokk. En million der til ryper og klær. En gul moped her. En vingstola der. Planene gjøres klare i Egons logi. Sjæl så venter han bare på å bli satt fri. Og der slår vi til med dynamitt og drill. Sånn at hele byen skal våkne opp og skvette til. Da skal det bli spill. Sjå her! For Benny og Kjell. Å nei! Hver bidige kveld. Å nei! Vi får nok til.